Er det en katt? Er det et kryp? Nei, det er kattekryp. Hei alle sammen, og velkommen til en ny video med Steep. Jeg mente egentlig, hei kattekryp her, og velkommen til en helt ny video. I dag spiller vi Steep. Påsken har nettopp vært, og folk har vært ute i snøen, på fjellet, spist kvikklunch, drikket solo, spist appelsiner. Men ikke jeg. Men folk har gjort det, så derfor, hva er den beste videoen å starte med etter en så fin påske som det har vært? Det er jo selvfølgelig Steep. Så derfor tenkte jeg å kjøre i gang litt Steep, jeg er så blima. Jeg er skikkelig flinke Steep. Se på det feteste trikset. Det skjedde ikke. Jeg er skikkelig flink i Steep. Jeg kan gjøre de sykeste triksene i Steep. Bare se på det her. Ja, det er fint. Det var bra. Og det her. Møkk. Det var... Hun faller fortsatt. Det er litt sykt. Jeg har bare skrudd på en lampe, jeg ser da. Oi, nå ser dere meg. Nå ble jeg spøkelse. Spøkelse. Jeg faller fortsatt da. Nå må jeg da bli ferdig med å falle snart. Og der falt skien av i hvert fall, så da kanskje fallingen slutter. Fint. Fallingen slutter nok en dag. Der! Fallingen er ferdig! Da vet du! Jeg falt ikke, jeg bare lata som. Så det er så deilig med påske, og vi kan ha påskefri, og vi kan gå på ski, kjempegøy. Elsker det. Moro. Ok, så nå tenker jeg... Åh, kan ikke jeg bare ikke falle nå? Det var ikke noe gøy. Ikke noe gøy. Ja! Det fanns faktisk ut det kuleste man kan gjøre på Steep ever i stedet. Man kan ha en stokk på ryggen! Se på det! Hva er det her for noe? Ok, vi bare kjører imellom det. Ok, se på stokken min alle sammen! Dere skulle sikkert ønske dere hadde like kul stokk som det jeg har, men det har dere ikke, fordi stokken min, den er kulest! Jeg er på nye eventyr med min stokk. Hvis det mobber meg, så får stokken min nok. Så hold dere unna, for jeg er en kar. Kjører veldig fort, for jeg har spist en energibar. Wow. Åh, her kommer det et hopp, og vi har stor fart, ass. Nei, vi bommet på hoppfart, men her er hoppet, ja, oi, vi klarte oss. Nei, det er tullet, vi døde. Hva skjedde med skjermen min der, bare... Og igjen, hva er det som skjer? Det var ikke noe gøy. Nå gjør jeg en ting ikke veldig mange visste at man kunne gjøre i Steep. Man kan faktisk kjøre varmluftsballong. Oi, så gøy det er. Det står ganske stille, men ellers er det moro. Varmluftsballong er gøy. Eller hva tenker du, utstillingsstukken min? Hva kan man gjøre i en varmluftsballong på Steep, lurer du kanskje på? Vel, man kan gjøre sånn her. Haha! Push, push. Jeg synes den musikken er så trist. Dette blir det kuleste sønnet i hele verdenshistorien. Bare se på det her da. Det de fleste folk gjør når de er på påskefjellet, er jo at de er på hytta. Endelig er jeg oppe på hytta, men jeg har gått opp hele det fjellet her. Oi, gjester jo. Hallo, kompis. Du ser ut som en flaggemus. Kan jeg kalle deg for Roger? Roger? Jeg har så mange venner på hytteturen min her, altså. Det er så koselig. Halla, Roger, hva skjer? Hva skjer da, Roger? Roger forsvant! Roger! Det er som om jeg er inne i hytta min, det var skummelt! Nei, det er ikke menneskelig, det er spøkelsesaktig! Nei, jeg glemte nøklene til hytta hjemme! Nei, må jeg gå helt hjem! Jeg sitter fast, hjelp! Hjelp meg! Sitte fast foran hytta mi! Jeg kommer ikke løs!
Ok, greit. Ok, jeg tar av meg skia, så går jeg rundt. Og så... Ok, det går fint. Det er bare å kjøre nedover. Vi må hente nøklene, Boris. Ikke fall, ikke fall, ikke fall. Og ikke fall. Jeg døde. Nesten. Jeg døde. Begynner å bli mørkt, og jeg liker det ikke. Det er skummelt når det er mørkt. Hallo alle sammen, er det noen her som er hjemme? Jeg må ha et sted å sove fordi det begynner å bli mørkt, og jeg er så redd for mørket. Hallo? Er det noen som er hjemme? Jeg er redd. Hallo? Det er skummel lyder som kommer om natta. Hjelp meg! Hva er det for noe? Det er et hopp der oppe! Det er så fint å ta helikopter, vet du. Det er koselig, det. Det er akkurat sånn jeg drikker Red Bullen min også når jeg ser i kikkert. Her oppe. Jeg greier ingenting i dag. Jeg bare feiler i dag. Ok, men nå skal jeg gjøre et ordentlig stunt. Kom igjen. Ordentlig stunt nå. Feila stunt! Man kan ikke greie det hver gang. Sånn er bare livet. En gang iblant, men ikke alltid. Nå tror jeg er klar for å gjøre et ordentlig stunt, så vi må bare finne et hopp først. Så skal vi hoppe over alle husa. Vi greide det! Stunt! Så gøy! Vi gjorde det! Jeg er den beste! Det er så bra! Jeg trives. Nå er jeg glad nå. Dere skal bare visst hvor glad jeg er nå. Jeg greide det. Ha! Endelig greide jeg triks i denne videoen. Nå skal vi komme oss til påskesola, så skal vi spise kvikklunchen vår. Og vi skal drikke solen vår. Vi skal bare klatre opp på denne haugen her og spise kvikklunch. Vet du hva? Det er litt sånn ensomt å være på påskefjellet helt alene. Vi stikker vekk med denne rakettvingedrakta her. Det er så trist å være alene i påsken. Ingen som vil henge med meg. Det er påske og jeg er så alene. Jeg er så ensom. Vi prøver å finne en venn. Hallo? Er det noen som vil være venn med meg? Jeg er skikkelig kul, altså. Det er så ensomt å feire påske alene. Hvem skal jeg leite etter påskeegg med? 20 minutes later. Yes, da har jeg bygd et snøslott. Helt alene. En venn! Hei! Hei! Kom her! Vennen min! Kom! Jeg greier ikke å bevege meg. Vennen min! Au. Hvorfor er det vennen min? Au! Jeg greier ikke å kjøre som fallskjermski. Ok, den veien der. Nei. Ok, det blir bra. Så, fallskjermski, det her funker. Nå må vi bare finne av vennen min som kjørte ned her. Jeg ble så glad for å endelig finne noe. Au! Fallskjermski er det verste jeg vet fra nå av. Jeg elsker fallskjermski! Kom igjen! Jeg HATER fallskjermski! Fallskjermski, altså. Kjempegøy å drive med fallskjermski. Det er kjempemoro, jeg elsker det, hurra. Her kommer et hopp. Nei vel! Fly! Neida, vi skal ikke fly riktig vei engang, vi skal fly. Fallskjermski høres jo supermorsomt ut, og så skal det være så bæsj. Fallskjermski. Nå vet du, nå begynner vi på fart på oss. Bare kom oss igjennom de trærne her. Ok, nå vet du. Nå får vi fart. Og da blir det gøy. Sikkert. Hva er det her for? Er det topp? Er det hopp? Ja! Wee! Fallskjermski! Det var faktisk veldig gøy. Hoppe deg. Oi! Man kan gjøre stunt med fallskjermski! Der ja! Ganske sjukt, faktisk.
Det var veldig... Og så skal vi falle igjen da, det var moro min, altså. Så nå kan vi gjøre det, nå kan vi gjøre det så mye. Åh, fallskjermski er det beste! Dette blir bra! Dette blir bra! Nei, det ble det ikke. Det ble skikkelig dårlig. Åh, dette er så gøy! Åh, så gøy! Se på meg! Woo! Fallskjermski! Oi, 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 det her var for moro. Nå har ikke fallskjermski noe gøy mer. Nå aker vi stokken vår. Oi, så gøy. Mange ville kanskje kalt meg stokkdom. Men jeg synes jeg ganske så kul. Se her hva jeg fant. Jeg fant et svært observatorie på toppen av fjellet. Åh, det får meg til å savne hjemme, for der jeg kommer fra så er det også et observatorie på fjellet. Shoutout til Harestua, stedet jeg kommer fra. Åh, hytter! Det er jo hytter her jo! Åh, her er det fint å feire påske da. Åh, hytter og fin utsikt da. Og en brønn. Jeg tør ikke se opp i brønnen. Vær så snill, slipp meg da, det er iskaldt der ute. Se så stiv jeg er. Se så stiv jeg er. Å, det er så kaldt der ute. Se så stiv jeg er. Det er iskaldt liksom. Å, vet du hva? Den bilen her er jo helt lik den bilen mamma hadde da jeg var liten. Det er jo kjempegøy. Hørte du det? Det var en kjempeskummel lyd her. Det var kjempeskummelt. Åh, der er mamma. Mamma! Mamma, vent! Mamma, vent! Ikke gå fra mamma! Yes! Nå har jeg noe å feire påske med! Ingen som ville så være med meg! Men uansett, det var veldig kult at dere var med meg og så på videoen jeg har laget for dere. Tusen takk for at dere så på den. Om denne videoen her får 1000 likes, så er jeg fornøyd, ja. Så det har vært kult det. Men det viktigste er at dere likte videoen helt på ekte. At du... som sitter her hjemme, blei underholdt, det er det som betyr noe. Og jeg håper dere synes videoen var morsom, at dere legger en like, kommenterer i kommentarfeltet, og abonnerer på kanalen hvis dere ikke har gjort det allerede. Så snakkes vi i neste greie lager. Tusen takk for at dere så på. Kattekryp ut. Jeg er sjukt glad i dere. Ha det bra.